I Tart Norsk så utnytter vi både trykk, lengde og tonelag. Og disse faktorene de spiller i lag på en kompleks måte. Kanskje så kompleks at det kan være en idé å redusere modellen litt når vi skal gå i gang med uttaleundervisning. Men vi skal se litt på modellen først. Når vi snakker, så kan vi tenke oss at hver stavelse vurderes i forhold til om den skal ha trykk eller ikke. Dersom en stavelse i sammenhengende tale ikke har trykk, altså er trykksvak, så er det gitt at den stavelsen må ha kort vokal. I et ord som natur, så er første stavelse trykksvak, og den har den, vi har en kort A i det ordet der. I et ord som kafé, og første A kort, og i et ord som bety det samme. Hvis stavelsen har trykk, så er det flere spørsmål vi må svare på. Første, er det et hovedtrykk? Hvis svaret er ja her, så må vi sjekke hva for et tonelag ordet har. Og det kan være at ordet har tonelag 1. Dersom ordet har tonelag 1, så må vi også avgjøre hva slags lengde vi har i den trykksterke stavelsen. Er det en lang vokal som i rise, eller en kort vokal som i risse? Ordet kan også ha tonelag 2 med lang vokal, som i rise, eller kort vokal, som i risse. Hvis stavelsen har trykk, så kan det også være et bitrykk. Og i bitrykkstavelse, altså den i sammensatte ord, som vi skal få se her, så det er altså den andre stavelsen med trykk i ordet, så kan den være lang, som i barneleger, altså den en i barneleger, leger, den er lang. Og vi får da en kontrast mot ordet barnelegger, leger kontra legger. Men dette er da andre delen av et sammensatt ord, og stavelsene her har da bitrykk. Dette er på en måte den modellen som ligger til grunn for vår produksjon av norsk, og ideelt sett så burde jo de som lærer seg norsk også få inn denne modellen og kunne utnytte den. Men som sagt, den er kompleks, og spørsmålet om vi kan utnytte, eller om vi kan forenkle den på en måte. Vi kan igjen stille spørsmål, har stavelsen trykk? Og hvis svaret er nei, så er det gitt at vokalen er kort. Hvis stavelsen har trykk, så kan vi skjelne mellom hovedtrykk, og så overser vi tonelag. Det betyr at vi sorterer ord som rise og rise på den ene siden, og risse, som er tonelag 1 og 2 med kort vokal på den andre siden, at vi slår de ihop til en stor kategori med hovedtrykk, og deler da mellom lang vokal og kort vokal. Og så har vi da bitrykkstavelser med lang og kort vokal. Vi har barneleger og barneleger. Men nå når vi har redusert eller tatt bort tonelaget, så ser vi at vi får parallelle forgreininger her innenfor stavelsene med hovedtrykk og bitrykk. Begge skiller seg om de har lang eller kort vokal kun. Så vi kan forenkle modellen ytterligere. Igjen, hvis en stavelse ikke har trykk, så er det gitt at vokalen er kort som i natur. Dersom stavelsen har trykk, så har den enten bitrykk eller hovedtrykk. Men bitrykk og hovedtrykk er jo kun relevant i forhold til realisering av tonelag. Så når vi har fjernet tonelag, så kan vi slå ihop de to trykkkategoriene. Og da vil vi ha trykk og lang vokal i den trykksterke stavelsen, eller kort vokal i den trykksterke stavelsen. Og dette er en modell som man kan legge til grunn for undervisningen. Når man skal lære seg norsk, snakke norsk, så må man da bestemme om stavelsen er sterk eller svak. Hvis stavelsen er trykksvak, alltid kort vokal. Hvis stavelsen er trykksterk, da må vokalen være lang eller kort. Kanskje det er lettest til å få en kort vokal. Og lang vokal er jo det som er markert i norsk og litt avvikende. Så vi har altså et forenklet system. Vi opprettholder svaktrykk som kategori, og så slår vi ihop hovedtrykk og bitrykk til én kategori. Her benevnes som plusstrykk eller trykksterk.
vi ser bort ifra tonelagsopposisjon. Vi gjør altså en forenkling av systemet. Egentlig så kan vi si at vi påfører den som skal lære norsk en slags aksang. Men siden en del norske dialekter mangler tonelagsmotsetning, så kan vi med referanse til det, for vi vet jo at de snakker norsk like godt som brukere som har tonelag. Så den aksangen vi påfører minoritetsspråklig her, den vil kanskje være litt forskjellig fra det vi opplever blant nordmenn som ikke har tonelagsmotsetning. Men her er antagelig ikke en kritisk størrelse. Det som er viktig nå, altså når man uttaler etter denne modellen her, er å gi rett trykkategori, at vi har sterkt trykk der det skal være, og svagt trykk der det skal være. Og når vi har sterkt trykk, at vokalen får rett lengde, at den enten er lang eller kort, og i de tilfellene hvor vi har svagt trykk, at den kun er kort. Og som dere ser, så er dette en mye enklere modell enn den vi startet med.